Hvis rådmannen ikke var enig da? Vi gjør det her fordi at det var en feil som har gjort det var, jeg tror det var det enstemmig vet dere også. Men historisk nå så står du... Ja, men det er ikke det da. Ikke ordvarsling, jeg tror sånn. Takk. Skal du ha ordet her da? Ja. I teorien kan vi se for oss at rådmannen er vilt uenig i det som tidsager her, tegnet i grunn. Og, men slik som det nå er skrevet, så er jo altså rådmannen enig i oss her, selv om hun færre og andre. Så egentlig så forandrer mening, så, men altså, alle så kan jeg slå. Så hvis du ikke... Ja. Det skjer at det her er rent teknisk, men i alle fall så skjer det problemet i at det står et rådmann som innstiller på at Harsk kommune sær et areal når hun beviser det avstår. Så takk. Ja, jeg tror vi skjønner sammenheng utover det som har vært sagt her nå. Det som rådmannen innstiller på her er jo lik det som var en reelle konklusjon på bestemmelsen fra forrige behandling. Det er det ikke, men det innebærer en mye av synspunktet, det kan sikkert vinkles til med, men saksbehandler altså motrømme på engene av rådmannen, også i forrige anledning, var jo i et lite sånn tvilsmål da, i forhold til hva vi gjør når vi åpner for kjøp av tilleggsmøral i regulert boligfelt. Og i dette tilfellet er fritidseiendom som komponent, og at vi da designerer en nabotom som i hvert fall innelig er jo uskikket til boligfelt. Jeg tror ikke vi kompliserer den der. Jeg vil bare erkjenne at det har skjedd noe særlig med dokumenteringen. Er det da noen som ønsker å foreslå andre til votering enn i rådmanns innstilling? Det kan vi se. Kan vi da anslå vedtaket for enstemmig? Det er det. Så har vi meldt opp to interpellasjoner. Så håper vi kan behandle håndtert dem for oss til denne rundingen om at de ikke innser for å svare hans. Da ordfører jeg ikke for rimelig tid bare ut. Vi svarer for det fri. Vær så god. Ordfører. Med bakgrunn til spørsmålene jeg stilte i spørretimen, så har jeg skal lage en forslag til en sak her som går på at vi sender et administrasjon. Lyder sånn, interpellasjon. Administrasjon oppretter utredningssak, gjerne i samarbeid med nabokommuner, oppimot Møre og Romsdal fylkeskommune med tanke på å finne en praktisk løsning for å fleksibelt og fritt kunne nytte skoleskyss til besøksreiser. Så setter jeg en liten forutsetning her. Det forutsettes at kapasitet i dagens busstransport ikke endres, mener med dette at reisen er elev må sikre at det fysisk er sæde på plass i bussen. Takk. Hva er det å svare på det?
sitter på svarte, da, så kan jeg selvsagt skyve på det og si at at det her interpellasjonen blir besvart i senere møt, da. Det, men for å være litt sånn prøve å være litt handlekraftig, så skjønner vi jo hva dette handler om, og det er altså fleksibilitet og ønske om å kunne bruke storskysen slik som tidligere året, at i anledning til å være med hjem på en hjemmeslag eller et, et besøk, og i hele tatt den der kortbruken da, som nå er etablert for det, og en liten stressfaktor for noe små i hvert fall, som lett fremmer på ting. Og jeg vet ikke hva ringer Fylkeskommunen og ordner ordningen sin. Det kan man kanskje tro at de har tenkt å være, da. Jeg vet ikke om det var en dialog rundt det, men svaret på spørsmålet under spørretimen sier at det er sommer, da. Det tyder noe på at skolen skjer det sommer utfordringen, så interpellaten gjør. Så det er ikke noe uenighet lokalt om at her har vi fått en litt mer firkant i orden vi finner oss kjent med. Og så ligger det i interpellasjonen at vi skal søke samarbeid med nabokommunene. Det skal være rart om ikke noen opplever det likens. Men jeg tenker jo det at opprettet utredningssak, altså det er noe leg å gå inn i det, det at administrasjonen rådmannen formaliserer en respons på intensjon i interpellasjonen, og kommer tilbake til det som en politisk sak der vi fattet en vedtak om en reaksjon da, på det systemet som vi har fått. En annen vei inn i det kan jo være at bare vet med de, og kanskje en stand for å være med da. Går i dialog med nabokommunene, hører om de opplever at det her som tilbakesteg rundt oss, og at vi øver påvirkning mot ansvaret for skolskyssen, på den måten å prøve å få det tilrempet. Jeg er ikke helt sikker på hva som virker best og snarest, men jeg har ikke bedre svar på interpellasjon på strak arm, men ja. Men skal jeg få ta med meningen min, og ta raske initiativ for å høre om det er noe som penner og breier litt bedre av seg. Og så vil jeg tro at en direkte kommunikasjon med fylkeskommunen og samferdselsanleggen, det som jeg tror står bak det, og få frigget ut hva det er som er egentlig gevinstet med å etablere ordningen, liksom, og noe er gjort, da. Takk. Jeg foreskjønner at å gå gjennom her, men det viser seg at det blir forholdsvis enstemmig til at det blir, jeg vet ikke. Så tenker jeg at et år administrasjon fikk innenfor det som Ola taler om her. Og de som er gode til å tenke på innlesene innenfor nødhjusen her, og da finner han veien mens de går. Så det er egentlig man bare som en føring på hva du vil ha. Takk. Kan du få inn for å telefonere? Ja, jeg vil jo snakke tydelig om det. Ja, det er ikke det. Omdøvning til to innlegger for interpellat på ordføret, for interpellatene, hvis jeg skal si at den er under behandling på ordføret. Jeg tror ikke det er noe sprik, kalles vi hva vi vil her. Så er det liksom og bare formuleringen av opprette utredningssak, jeg vil kanskje uttrykke meg i retning av dette her er jo dekt av det som et annet flertall i kommunestyret kan vedta og initiere. Altså at vi utreder, administrasjonen utreder og initierer. Det er det gjort i Rondheim allerede fra skoling mot fylkeskommunen og påfart. Kritisert da, lesningen. Men det kan jo godt være understreka i det som vi vet her også, at vi administrasjonen utreder. Det står jo ikke her i det
vet ikke helt hva det her, altså, kommer hvert fall lenger ned, så det ikke så mye helseoppi, men det er like viktig at de gjennom samarbeid med nabokommuner initierer mulighet for tilpassninger, da, med skyldsorganisator. Men hvis de er tilnøyd med å forstå en utredning hva det her er for noe, så pynter de ikke på det bare for å flytte i ord. Så for meg er det greit. Det er vett å forstå ikke det som interdepartementet ønsker å oppnå. Takk. Først er det Håvard, og så kommer det til Hansen Lervik, og da får vi mulighet til å debattere interpellasjonen. Ja, det her er litt, det er ikke bare besøk, det gjelder unger med flere hjemme. Hvis det er avtalt dager at de skal ta den bussen, og så blir det omgjort, så har du plutselig buss for deg den dagen du møter opp. Så kan du sitte og styre det her, ned på et detaljnivå, og det skjønner jeg ikke. Det må være bedre å ha, ja, fylle på en pott, og så bruke noe på seg eventuelt, fylle på at det er det, det tomt. Så absolutt at vi bør legge press på fylket for å finne bedre. Foreklart til tema oss som ytterligere ikke har gått i oppfaling av interpellasjon. Da var det bare Hansen der. Ordfører, ja, denne var selv viktig, tenkje at romeren kunne få komme seg på besøk på en enkel måte, direkte på skolen, så støtte absolutt forslaget. Men så lurer jeg på, er det slik at sånne skolerutdøyene står som en offentlig transportrut for andre også? Det var ikke slik fær at det var en rut som andre folk også kunne bruke. Og da tenkte jeg at det kan hende at de får problemer med å garantere at det er en fysisk plass på bussen. Da vil jeg ha det ikke helt, men det bør en kanskje ha kring det. Hvis vi teller opp det er sikkert spørsmålet her med politikere, men jeg tror når det gjelder spørsmålet, da, så er det ikke at tomtransport, altså når skolemannen er levert hit eller hjem, så er det i lite omfang lagt opp til bruk av den ruta på servicetransport, ikke at det er bestillingsprosjelastninger egentlig, eller bestillingsvekser. Et lite sambruk, jeg tror, det er også. Og så skjønner vi det du sier, at det å være for kapasitet er ikke så lett allerede hvis det er hele skoleklassen. Da er det vel det. Og det er at vi satt strek for debatten på sånn, ikke på det som er det her ordet. Ordfører, når jeg har hjemme opp så stort her, så er det ikke akkurat så tydelig de siste setningene her. De må siste linja. Det forutsetter at kapasitet i dagens busstransport ikke endres. Mener med dette at reisende eller må selv må sikre at det fysiske plass på bussen et eller annet sånt må reddes en skjønn setning. Da sparer jeg en åpning for at vi kan ta litt redaksjonell tyngd på den, men vil gjøre det nå. Rådmann kanskje har en hånd på det. Det kan ikke mest forstå det i Norge. Jeg må ha en bordpause nå, ellers er det en uheldig. Nei, jeg tenker at jeg må selv undersøke at det faktisk er plass på bussen. Ja, det er tanken. Stikk noe gutt. Kan vi få et permisjon? Da er det, vi skal snakke om landing, men er det såpass tydelig det som jeg forberedt til nå, at vi kan støtte opp under intensjonen i interpellasjonen, at vi dermed tar til behandling her og nå, uten å bare skyve på den. Jeg anbefaler at de er det. Så vi fikk drøftet han litt. Da vil jeg sjekke av om flertallet i kommunestyret ønsker å ta det oppfart. På de måtene som interpellanten foreslår, men vi må slippe inn at
Så jeg tar bort for en hula. Store sprengningsarbeid og bortransport av sprengfjell på de to tomtene som vi nå har tegnet opsjonen med Talga eiendom på, og Barmahall, etter at Sveren har svakhet i en effekte. Og det har gjort en god vurdering fra rådmannen og avdelingsleder på at vi inngår en deal på at kostnaden med å ta ut din grovskilt nødvendige fjellkostnader den halvert på de to partene hvis tomting skal i takast i bruk og bli faktisk kjøft og bøk på og at de massene der de kommer til god anvendelse når veglesninger, altså anleggsveglesninger og mulig også varig veglesning i mye av trøa og skole og idrettsområdet vet jeg mer. Så det så tenkt praktisk på kostnadsutbaringen så får jeg til å bortkonstruktere massene og ta dem opp. Kommer med en ny sak der altså? Går til å nedstemt? Det vil gjøre det når vi kommer frem til administrasjonsforslag på din sammenkoblingsvenn så foreløpig er parkert. Så det blir ikke forskjellen her når gjør at stenmassene blir litt transportert, og så er det ikke noe mer farge kommunestyret fint på en og hver lastning. Men vi er rimelig sikre på at bilen vi kjært nå, det finnes masse ikke mange lastning på det. For å kunne utvikle det idrettsarealet framfor skolen. Men det er noe gjort kommunestyrevedtak og ikke gjør den venn? Ja, og så, ja. Jeg viser bare til det som informert meg om da. Løvetanget arkitekten og utarbeid. Jeg har gjort vurderinger på det her. Vi så jo det som var på Sønderhavn. I går kalles det tenkt med framføring og anleggsvei og for bygging av Sønderhavn. Så det tar ikke vi setter debatt nå, men det får politisk start på veisamarbeidningen, ja, det er det. Men snakk med FTV-leder eller rådmann helst, hvis de unger dere på den nære rykka. Hva kode du gjør her, hvem av dere gjør da? Ja, hva går det med det? Da går vi fra interpellasjon 2, det er denne omgang. Vær så god. Ja, nei, vi må avklare. Vi må være med stem, unnskyld. Da er det altså langt og langt. Ser på oss som er med alminnelige flertall, at vi faller opp sannet. Det blir både en direkte dialog fra administrasjon til samferdselsavdelingen i fylket, og hvis det finnes gode grunner for det, så blir det her lagt fram for oss med mulighet for at vi da mer kraftfullt kan forklare hva vi ser på som problematisk og ønsker oss. Kjem løsningen frilært av seg selv, så er det ikke det, men motsatt faktisk skal vi få gi en uttale som tydeliggjør oss. Er det noen som ønsker å gi til kjenne at de er imot at den er jordferd, kan jeg anse at vi tar interpellasjon til videre oppferding, slik som en foreslått. Nå renser vi. Nå må man være en tydelig. Så en interpellasjon fra Einar Vollbrand. Ja,
som jeg har sagt mange ganger da, så bekymrer jeg med det som Lars Vik og den ansatte bekymrer seg for. Hva som skal skje med dem og stillinger og forskjellige. Så jeg kjenner seg uavklart. Lang tid inn i reformen, og når jeg ordføreren forteller at det ikke er noe planer i Heim, så mener jeg at det bør jo være at en organisasjon på vegne til 6000 innbyggere ikke har en plan for å trømme sine ansatte i en sammenslagsprosess, det er helt uenig, og derfor så jeg har fått en interpellasjon om at det er kommet fram informasjon til utrygghet blant ansatte i Halsa. Halsa kommunestyret ønsker at ungdommen utarbeider en plan for å trygge de ansatte i kommunesammenslagen, og så bør det sikkert sendes til fellesnemnda. Takk. Hvis du vil legge på det, Anita. Jeg sendte en Ja. Hva?
det er informasjonen som på skjermen. Nei, ikke det. Ja. Men du har ikke fått ordet ditt, men nei, så du får ikke det. Ja, du sa ordet ditt, ja, men da er det ikke. Takk ordfører Jarl. Ja, det ordføreren sa nå, det viser bare tydelighet at Harsha har fikk noe fram, og han vet heller altså ikke hva det her skal hette i heim. Ja, jeg tenker, det kan ikke si det tydeligere egentlig. Behovet her er skrikende. Og den indre versjonen, der står det altså at Harsha kommunestyret ber om at heim, det føles at det er heim, omgående utarbeidende plan for trygge ansatte i kommunesamfunnet. Takk. Og hvis det var usikkerhet om hva i planen var, så blir det sikkert et personalpolitisk plan, det da. Vil du også kommentere siste jeg tar i landet hos? I mellomtiden så skjer det svære problemer med ganske året på saken. Jeg tenkte at det var godt. Hvorfor er en personalpolitisk plan, det skal arbeidsgruppe personal utarbeide, men da er det jo i, den skal tre i kraft etter 2020, så jeg regner med at jeg tenker på noe som skal tre i kraft, leve av ferdig 2020. Omgående, står det vel. Ja. Da sitter vi med endelig versjon, og alle er klar over inn. Og får svare rolig med året. Handlingsplan? Det må være mindre i det. Det er vennlig å ta ordet etter at jeg har fått det. Gjør Ola en dag. Hvis du ønsker å hjelpe dem frem mot den prosessen, for at rådmannen sier jo det at de jobber med en personalpolitisk plan i fellesnemnda for de ansatte i tida etter. I heim, ja. Ja. Ja, men nå tar vi med sammenslående. Da kan du ikke pålegge en plan på de ansatte som er ansatte i Harsha kommune, og ansatte i Hemne kommune, og ansatte i Hylte kommune. Så jeg skjønner ikke hvor du vil hen med noen interpellasjon, så jeg skjønner jeg mener også at de har like mye fått planlagt til å ta vare på de ansatte, og Rødmann har jo også, som nå har informert om jeg deltet i møte i dag, ikke tak i det, og at man setter et møte og ikke opp bekymringsmeldingene. Så jeg skjønner ikke poenget med det vi har fått fram til. Takk. Da har ordfører og underbelag tatt ordet Trygg og Mainz som handlinger tilsier. Jørgen Engdahl har fått ordet en gang, og Sverre Hulden har fått ordet en gang, og snakket om tilnærmingen, dialog, folkemøte, anbete, og sånt. Det oppsummerer en diskusjon på som han ønsker rådmannen å kommentere interpellasjon. I forhold til Kallesteiner er ikke tak i fra den løpende ledelsen av prosjektet. Det vil jo ikke. Da sparer det noen andre enn i kommunestyret eller interpellant og ordfører som vil ha ordet til interpellasjon. Vi har hatt våre runder. Som det høres ut så interpellanten er med på hjertet, så kjører vi etter reglene.
Da vil jeg da tenke om avstand, om det mer fem eller mer av kommunestyret som ikke skjer formålstjenlig og rette en anmodning til rødestemda i her, altså lik forslaget da. Kan jeg få korrigere teksten? Jeg holder deg på å korrigere forslaget, det får du lov til. Da må det være fort. Det bør stå at området utarbeider og en handlingsplan da. Så jeg slipper i hvert fall å gå inn og planverk. Takk. Handlingsplan, korrigering av forslaget. Nå gjentar jeg med. Og det var utarbeider. Utarbeider. Det jo, for å være litt rann kantomt her nå, så tenker jeg at deres interpellasjonsbehandling kan gjøre ofte en fordel av at de har vært forberedt litt bedre og gjennomarbeid. Kanskje behandlet gruppevis også da, for at de har kommet fram til dagens arena. Men det er bra å være initiativrik, så det har ikke noe med det å gjøre, men da har vi slått på småpussen. Da spør jeg om det en tilstrekkelig andel av kommunestyret som ønsker interpellasjonsforslag votert over. Og da ber jeg om at de som støtter opp under at de skal faktisk få votert over forslaget. De skal få votert over forslaget, altså. Det vet jeg, det er komplisert. Sa du ikke nei? Ja, jeg modererer meg, siden jeg vil ha kommunestyrets avklaring på om de vil ha votert over forslaget, og det den av mindretallsregelen som vi har turnert så mange ganger nå, at nei. Vi er det. Nå er vi som er foreslaget. Ja, det er ikke rett. Du får ordet når du får ordet, men ikke noe. Skal vi fram med møtereglementet vår for å få avklart en interpellasjon igjen, da blir det nesten også ikke at det blir oppgjøring, men det er antallet det vi må da. Jeg refererer til behandling av interpellasjoner. Så, eller punkt 1, innlag i møtereglementet. Eventuelle forslag som måtte bli fremsatt i forbindelse med en interpellasjon med interpellasjoner, kan ikke avgjøres i møte hvis ordfører eller en tredjedel av møtende representanter motsetter seg dette. Det er det jeg har sagt på nå. Og ordfører har sagt nei. Jeg ber deg her om ikke ta debatt ifra salen. Jeg tror jeg gjorde det 5 eller 6 ganger, og det er på grensen til det som er god møteskikk. Og det her er så utretydig. Vi har bommet en gang på her, antallet over til beskytt for å få ledet over til å stemme mot bedre vitende. Men altså, både ordfører og en tredjedel av kommunestyret kan blokke for et forslag vi måtte gjøre. Det er rett og slett gjort i henseende og sørget for alle saker vi skal ha realitetsavgjørelser på. Det er forberedt av den som kommuneloven sier skal gjøre. Det er ansikten med det. Og her er det ikke en forberedt sak, det er en interpellasjon. Da spør jeg igjen. Det skjer ikke noen grunn til å ha debatt på forretningsordene, ikke? Er det mange i kommunestyret som har votert over forslaget? Og du får ikke ordet... Vi kan ikke votere over forslaget, men du har sagt nei! Nå er det nok. Vi er på møte. Vi må ut møte med gruppen.